jazz. Så det noe jeg har slitt med hele mitt liv, da, å være mellom. Så det var jo et nødvende og et skrik. Her lærer vi håndverk, kunsten for å greie selv. Nei, ringen blir jo aldri helt slutt da. Hei, jeg heter Bugge Wesseltoft. Jeg jazzmusiker. Jeg både spilte og var mye på Jazzid på 90-tallet og frem til det stengte en eller annen gang. Jeg heter Nils Petter Molvær og er trompetist. Jeg flyttet til Oslo på 80-tallet, det var ikke så lett. Da forsvant alle jazzklubbene. Ingen likte jazz i det hele tatt, hadde jeg inntrykk av. Alle skulle bare like sånn romantisk rock og sånn. Ja, det var det 90-tallet var det. Men så på 90-tallet så kom det jo en ny bølge, en ny generasjon, der blant annet. Og som jobbet med elektronisk dansemusikk, men hentet impulser fra jazzen. Ganske utsvevende liv til at alt bare samles i en sånn kraft. Så da ble det gøy å være jazzmusiker, og vi som var jazzmusikere, vi hentet jo på en måte inspirasjon igjen fra elektronisk dansemusikk, altså brukte elementer fra det i vår musikk. Altså, Khmer, det var jo på en måte... Hørte utrolig mye bra DJ-er, det var virkelig Stacey Pullen på Jazzid for eksempel, Laurent Garnier. Som var veldig viktig for min utvikling av min type jazz da på 90-tallet. Bestemte for jeg skulle prøve å lage noe der jeg på en måte blandet sammen alle de tingene jeg digget på den tiden. Sånn Bjørk likte jeg veldig godt, mens jeg var tech. Det generelle jazzpublikummet, de liker fremdeles egentlig ganske vanlig jazz. Så det noe jeg har slitt med hele mitt liv, da, å være midt mellom egentlig mange typer musikk. Men det jo det jeg liker, og det jeg ønsker å spille. Elektronisk musikk kom jo mer og mer som et undergrunnsfenomen ute på 80-tallet. I dag det jo verdens største musikk. Så tenkte jeg at jeg ville ha 2 trommeslagere. Jeg ville ha litt sånn punchy greier og sånn, og DJs og alt mulig rart. Den nyeste musikkformen, elektronisk dansemusikk som lagd, sånn som jeg opplever, det har ikke kommet noe, og jeg synes enda vi i evolusjonsfasen at det Så gjorde jeg det, og så dro jeg i studio og fullførte det. Og så kom det ut, og så åpnet verden seg opp for meg, liksom. Jeg synes enda vi i evolusjonsfasen at det masse mer å hente, og jeg tror jo også selvfølgelig elektronikk kommer til å bli en enda viktigere del av musikken. Jeg tenkte, kan ikke drive og gjøre Khmer resten av livet da? På godt og vondt, jeg liker det, men det også noen skumle ting. Nå jo for eksempel AI kommet. Så når jeg gjorde nummer 2 der, så tenkte jeg mer på, og da hadde jeg også oppdaget, var litt sånn opptatt av drum and bass. Det lages jo poplåter bare på computer, altså sånne generere poplåter, og det jo litt trist. Brown Paper Bag. Ronny Size og Photek og disse der greiene der. Genererer jazzlåter også? Helt sikkert. Dessverre. Og Atomic og Element, eller Element og Atomic da, sånn at i riktig rekkefølge var jo veldig viktig for Jazzid i starten. Jeg heter Paul Nilsen Lav, jeg spilte trommer og spilte en del på Jazzid på 90-tallet. Vi kan jo også si at vi var med på hele den utviklingen fra at det var Element som da spilte på den første runden i mai 97. Det å spille på den type klubb var kanskje litt nytt. First time ever! Yeah, man. In Norway! Come on, man, let's have you. You're not going to get drunk yet. Hei, jeg heter Kristin Asbjørnsen, og jeg sanger, låtskriver. Alt føltes nytt, på en måte. Publikum, spillested, arrangørene, det oss gjorde, ja. På 90-tallet så studerte jeg blant annet på jazzlinja i Trondheim.
viktig var at det var en crossover. Ikke bare mellom DJ-er og levende musikere, men også mellom støymusikk og jazzmusikk. Det var mye som skjedde der de ulike leirene møttes. Jazzlinja i Trondheim har vært og helt fundamental for fremveksten og så mye gode utøvere og så mange utøvere med et eget uttrykk. Og derfor var Jazzid Skansen og Blå, men Jazzid først og fremst viktige steder, for de inkluderte de ulike. Og de konfronterte publikum som ikke nødvendigvis hadde hørt for eksempel drum and bass eller jazzmusikk, altså motsatt. Jeg tror nesten ingen av de som var på programmet på den tiden som ikke fortsatte veldig aktivt. Så det sier jo noen ting om at vi... Det var i. Ja, det var i. Årgang. Ja. Tusen takk.